og Jesu navne. God ui öllun, han ui öllun menneskjon? Det han ikkje. Heilai anden flyter inn, ta du blir frelstur. Öll mennesker har flere av livsanda, men det gjør det ikke livande med at vi er gode. Du måst, utan at maur vil endurfødder, kan han ikke sjå kongadømme Guds, sier Jesus og Johannes 3. Du måst være endurfødder til få en nødja tilførslu av Guds anda inn ut til, så at du vil livande med at vi er gode, til en ande. Til vi til at du hører evangeliet om Jesu Kristi krossar deg for tunna synder, og at du trust just tog at du alid ikke av te, men av Jesus Krist, hans har fullgjørda verk til til frelso, og til alt ut alid til det som du kastat deg av, hadlat deg av, lyder av, du lyder deg opp til hans herra, og teker du med til hans herra frelsoverket av nøye, vidtrykk. Hygg. De alexandriske handritene, de gnostisk. Alexandria var høvesete gnostikarana og i fyrste og øld. De var gnostikarer, til falslærere, til å lukne av Jehova vittne. Jehova vittne gnostikarer. Det fullt i falslære. De har en lærer som styr utan sann og omvending og frelso. Det lærer til at Gud bor i alle mennesker, og du skal bare arbeide vid til gaua som bor i her, og til du skal arbeide på denne frelso. Det sier Bibelen ikke. Bibelen sier, work out your salvation. Frelsan løgt inn i til at du skal liva samsværande til noe helt annet. Men hygg, og i Efesus breven 4:6 stendur, og i King James, fra 5. One Lord, one faith, one baptism. One God and Father of all, who is above all, and through all, and in you all. Det vil si at de kristne og de frelste som utgjørte mynda av møynighetene i Efesus, de som hadde tidlig med Jesus som sunne frelsere, her bor Gud oi. Det vet jo, det sier seg selv. Hva sier så gnostiske bibler? Vi har tver her, Bibelen av Dahl, og Bibelen av Victor Danielsen, som Babsander og Pinsander lever iver. Hva sier det her? Ja, klarer det nå vel i øynene, du nå får til høyre hva det her sier. Det er nekka av det grellaste. Det er nekka grellt ui her, men det nå viser det bare 8. Hetta gnostiska lorste fyrst. Ein gode feir at öllun, han som iver öllun og tjøknun alt og ui öllun. Det han ikkje. Hatt gnostisk læra, vi vet hva gnostikarne lærte, ta lærte til at Gud ui öllun. Han bare ui öllun. Det han ikkje. Han ui tøymon som har tidsi med Jesus. Her bor Jesus. Her bor Gud. Her bor Hellige Anden. Så det her til Victor Danielsen. Ein god feir allra som iver ötlun, vi ötlun og oi ötlun. Piss og papur, Victor Danielsen. Piss og papur. Alexandrist papur. Hva sier Martin Luther? Efeser 4,
Vers 6. Ein Gott und Vater unser aller, da ist über euch alle und durch euch alle und in euch alle. In euch alle. Og i tykkun öllun. Gamla danska. En god og alles fader, som over alle og ved alle og i eder alle. I eder alle. Så for å lese sørste vers i Bibelen i Østene. Åpenberingen 22:21. The grace of our Lord Jesus Christ be with you all. Amen. Nøye vårs Herre Jesu Krist være vi tykkun öllun. Amen, sier først King James. Vi tykkun öllun, nøye vårs Herre Jesu Krist. Det er som har tidsi vi honom. De hava finnst hansra nøye. Hansra nøye Hansra nøye kommer inn, ta du først miskunn fyrst. Du får synda fyrirgeving, så kommer nøyen. Nøyen kommer atana miskunn. Atana at du er vaskaver, så først du nøye. Nøye kraft, nøye halve anden. Det er det karis. Til nøye. Til hansra nærvera, til hansra hjelp, hansra kraft, hansra vindur i seglene. The grace of our Lord Jesus Christ be with you all. Hver er tid? Det er som Jesus sendte angelsøyn av vise Johannes døypere, Johannes apostli ute av Patmos til tingene som skulle komme og så gjøre. Og det ble sendt til tjei kyrkjer, som flest folk. De har tidsi med Guds nøye, Taimon Guds nøye vi. Guds nøye ikke vi godløsningen ut i heimelen, som vreka Jesus. Ikke et øyneste pette. Null altså. Så at Guds nøye kan bare være vi okkun som har tidsi vi Jesus. Som har Guds nøye. Hatta sier rett teksteren. Men atur her jo hesar her Bibelen til Dahl og Viktor gnostiskar. Hetta gnostiska lorste fyrst til Viktor Danielsen. Nei, Herrens Jesus ver vi öllun. Öllun. Ta verur ongan, tog til ongan til verre, ta kommer ongan til affæra. Flertallet vrekar Jesus Krist, og flertallet gonger av brøya vei, og flertallet fyrir til helvetes. Det er bara fakta. Hetta, Åpenberingen 22:21. Nei, Herrens Jesu ver vi öllun. Jeg sier en annen fer, piss og papur. Hva sier Luther? Die Gnade unseres Herrn Jesu Christi sei mit euch allen. Amen. Euch merke tykkun, ver vi tykkun öllun, ta med tjei kyrkjunun som finko åpenberingsna fyrst og fer, og okkun som i Kristi, vi lesa det til okkara. Hine som utanfor, ikke kom inn jokken dittnar til ikke lodi nøkron som helst. Ikke enn, til det var vreka du Jesus Krist og Golgata, så du ongan lod og nøkron i Guds rydje. Tek du med til Jesus Kristi og Golgata, kommer under hans blau, så får du holde andan, så kan du veksa og være filter med øyre og genga fram og i nøye. Men du skal teka mot hans miskunn fyrst. Og det kan være en miskunn og nøye iverlappa av sintur, anker du stender nøye til at det miskunn og sånn, det sintur sånn her, det hangar sintur saman, akkurat som sal og ande gjerra, du varst. Men det hver sjukt allikevel.
Du Paulus sier at han arbeidt mer enn tar atler, tau ikkje men Guds nøye vi mer. Og tar der sau til nøye som var given. Gav til mer og Barnabas høgre hendur samfellags. Tar sau til nøye som var given. Du kan ikke sutja ta miskun som han given. Men tar sau nøyena, hvordan hon arbeid i øynene, så nøyen Guds kraft. Og nærvære høylags anta. Nærvære høylags anta. Eller skulle vi sige halga antans. Så det den gamla danska, en ordentlig reformationsbibel. Vår Herres Jesu Kristi nåde være med eder alle. Amen. Det nok så ironisk og avdugande om de vilja det, eller vilja høyra det, eller tåla det, eller oi, at sjalt sørsta vers ut ikkara Bibelen skal være en gnostisk sparlur. Nå i vår Herre Jesu Krist ver vi ædlun. Hatt han halsan, at det som bøn. Hatt han halsan, ver vi tikkun ædlun. Amen. Hatt han halsan. Altså, hvis det var en bøn, så kunne jeg sagt det her. Men hatt han lujtjust øren halsa noen, varst du, oi, Nødja testamentet. Beidja Paulus og Johannes tja apostelen. Han halsa tøymen som han skriver, han avvarspar fyrst i oppenberingen til ta skje i kyrkjen. Fyrste kapittel om hvordan oppenberingen kommer til hans her, hva han ser, Arnan byrjar at høyra. Så kommer avvarspanen i kapittel 2, fyrste versen i her. Til angelen i kyrkjen i Philadelphia skriva. Og så han lever å skriva, og så halsar han. Nei, vars Herre Jesu Krist, vere vi tekkun ötlun. Hon kan bara være vi okkun som frelst. Hon bara vi okkun som frelst. Og rette teksten, han sier det her. Og hitt gnostiskt. Hitt sier at gnostisk og handridene. Og det var Dahl og Victor givet ikkun, og de elskar dit. Jeg forstand det ikkun ikke. Jeg elskar det ikkje. Jeg skøyte det ut,